Ja, jeg heter Eva Håkegård, og jeg er nå en dame på 83 år. Da jeg var en liten jentunge, jeg var 8 år gammel, så var jeg i Børstad, hjemme i Lyngdal, som ligger helt syd i landet. Hos datteren til en lege som hadde vært her oppe. Han var under krigen, og de kom opp igjen etter krigen. Han heter Dr. Føyen. Og han reiste da, en dag i måneden var han som lege i Kautokeino. Og reiste med regn den gangen, og så viste han lysbilder i denne i Børstaden. Og av regn og samer, jeg synes det var så fantastisk. Og da sa jeg til han, når jeg blir voksen skal jeg reise der til. Det var det første jeg hadde om befatninger med Kautokeino. Men vel, jeg begynte på skole i Oslo og utdannet meg som kjøkkensjef innen institusjoner. Som jeg gikk i 2 år. Og når jeg var ferdig, så søkte jeg på jobb her oppe. Da var jeg ledig som husmor. Og jeg visste jo ikke hva jeg reiste til. Jeg hadde ikke vært noe for Oslo. Men det ble nå i hvert fall jeg reiste opp her. Og når jeg kom til Kautokeino, jeg glemmer aldri å komme opp der på toppen der med hotellet. Da tenkte jeg med meg selv, her kommer jeg til å trives. Og jeg hadde stoppet i Altavån noen timer, så gikk jeg på en bokhandel der og ville kjøpe et prospektkort av Kautokeino. Og det som hun sa til meg der nede, nei, hun hadde ikke Kautokeino, for det var så stygt, men hun hadde Karasjok. Og det ville ikke jeg kjøpe, for det var Kautokeino jeg skulle til. Og når jeg kom der oppe og så Kautokeino, så tenkte jeg, her trives jeg. Og det gjorde jeg på første dag. Det var midt på sommeren, i skoleferien. Husker du hvilket årstall det var? Det var i 63. 8. juli 63. Og når bussen stoppet, jeg lurer på om det var med Mortens butikk, man stoppet, da kom det på 2 små jenter på bussen, og så kjørte den videre opp mot internatet der jeg skulle ha. Og det kom og lurte på om jeg var den nye husmora. Og det var det selvfølgelig. Og så gikk det til internatet, og der kom Ola Årseth og tog imot meg. Jeg tror det var i 10-tiden om kvelden. Og jeg var så imponert over den fine leiligheten. Jeg hadde bodd på et kort i Oslo og alt. Jeg var veldig imponert over det. Hvilken leilighet var det du hadde fått? Jeg hadde inne på internatet. Inne på internatet? I en hybelleilighet på cirka godt og vel 30 kvadrat. Men det var et tekjøkken, og det var stue, og et lite soverom og bad. Så jeg synes det var veldig bra. Og så hadde jeg jo da sommeren der. Vi tog jo imot noen turister, for da hadde fjellstua brent. Eller hotellet som var der, som fjellstua er i dag. Så vi hadde jo en del turister som kom der da, som kunne overnatte. Men jeg følte meg jo veldig velkommen, og av mange av disse lærerne som var i den tida, som var den sommeren der. Så jeg følte når ungen kom så visste jeg litt, men det som slo meg, hvordan skal jeg klare dette her? Når jeg forstod at jeg visste så lite om Kautokeino at det var helt nifst. Da hadde nemlig vært et program på radioen, ikke så lenge før, et eller annet om her. De sa at ingen hadde innlagt vann. Det var like før jeg reiste. Så jeg tenkte, herlig fred, den skolen med nærmere 100 unger. Men jeg kunne ikke trekke meg, og så tenkte jeg, har noen klart det før, så må jeg jo klare det. Så når Ola Årseth følte meg inn i den leiligheten første kvelden på kjøkkenet, og der så jeg der var både vask og do og bad og alt. Da ble jeg imponert. Ja. Det var mest mitt første. Hvordan var det med barn og norsk språk? Snakket de med norsk? Disse flyttsomme barna, de var flinke. Jeg husker noen der, spesielt i andreklassinger, de var så veldig, så bodde vi i kysten, og de kunne mye. Men det var fortvilet noen ganger. Jeg satt og grein inn hos meg selv, for jeg synes ikke jeg har så vondt av ungene. Og jeg husker spesielt
Da kom inn i lille jente, jeg bare grein og lente hjem. Og du vet, når du tenker på det nå, når du hadde unger selv og så, der blir de sendt til fremmed plass, og så jeg som ikke kan språket deres. Men da kom de inn, og så satt de på fanget, og så satt vi og så i billedbøker. Og så, helt sånn, med forskjellige, både dyr og folk og alt sånn, blomster og sånn. Så sier de det på samisk, og så sier det på norsk. Og så, når jeg så sa det på samisk, så skulle se det de sa. Da lo de godt av meg, så vi hadde det alt veldig, sånn prater vi, det første. Og jeg har jo også hatt små jenter inne hos meg på soverommet natta, de lengta hjem. Det var det helt første. Men så prøvde jeg å gjøre meg gode venner med framhaldsskolen. Det var ikke ungdomsskole da. Og det var en stor fordel, for det hjalp meg som tolk. For jeg sa til dem at jeg kan ikke dette, dere må hjelpe meg. Så det var stor hjelp, altså. Så det løste seg? Ja, nei, det var ikke godt, stakkar der. Jeg tenker på en liten unge på 7 år. Langt til for foreldrene. Og så hadde de for mye plikter, det synes jeg, og det ser jeg enda mer i ettertid. Alt det de skulle gjøre. Vi var 8 stykker til sammen som jobbet på internatet. Og det var altså, det var ikke mye, for det var ikke nok med at vi hadde internatet, men vi hadde jo yrkesskolen. De spiste middag hos oss, og jeg bestilte inn hele tørrmaten. Så kom de med lapper ned til internatet, og så tog de det med seg opp. Vi hadde hele klesvasken av håndkle og sengetøy i tillegg. Så det var veldig mye å gjøre, altså. Men vi hadde det veldig greit, de der jentene, og jeg har jo hatt kontakt med mange i alle år. De barna som var her da? Ja, nei, men helst og personalet. Ok. Ja. Og nei, det var vanskelig, men enda vanskeligere for dem. Men etter hvert så gikk det seg til, tror jeg på et vis. Men jeg kan huske jeg reagerte veldig på de små 7-åringene skulle vaske armene sine før de gikk på skolen om dagen. Men de hadde regler for det. Og det prøvde jeg å få slutt på i alle fall, at ikke de minste skulle gjøre det. Og så hadde de plikter med å smøre mat. Det var noen som var på kjøkkenet etter skoletid, så skulle de stå og smøre på mat til neste dag. Og det var jo da til den skolefrokosten, og det var jo flere 100 unger mener jeg på den, her fra bygda som kom med skolebuss og sånn da. Og så skulle de jo ordne med rommene sine, og så skulle de vaske gulvet, og så de hadde mye plikter. Ja, så 7-åring måtte vaske rommet sitt? Ja. Hva om de ikke vasket? Nei, da måtte jo jentene gjøre det måtte vi gjøre det selv, ja. Men jeg kan ikke akkurat huske det, men jeg synes det var litt ille at de små måtte, og det tror jeg fikk noe så fått slutt på. Ja. Men jeg så jo i ettertid hvor mye galt jeg gjorde som jeg skulle ha. Men ikke for det før i tida, så måtte ungene jobbe med alle plasser. Ja. Du bodde da i den gamle, den nye, den ble da bygd i 57? Ja. I den delen? Ja. Husker du hvor mange som bodde på internatet? Jeg mener det var rundt om 90 elever vi hadde. Men de gikk jo som skoleruter. De gikk jo noen uker. Og så var de hjemme, og så kom de nye. De var for eksempel, noen var i 6 uker, noen var i... Og det tror jeg gikk litt på alderen, hvis jeg ikke husker helt feil. At de minste var ikke så lenge. Men de var jo ikke hjemme hver helg. Nei. Så flyttet foreldrene til kysten, og det var jo, kan du si, på høsten spesielt. Så brukte du å dra med Karl på de turene og hente barn? Jeg var med et par ganger. Det siste, ja, det kom jo i 63. Og det var jo mye med meg der oppe, så jeg sier at det var så mye som skjedde. Jeg traff jo Karl nok så fort,
Og vi gifte oss året etterpå, og året etterpå så fikk vi et sønn. Og året etterpå så sluttet jeg, for det var for hardt når du hadde unger, fant jeg ut. Så flyttet vi tilbake til min hjemplass, men kom tilbake da. Og 2 år etterpå, så begynte jeg igjen. Blir det da 70? Nei, 68. Jeg kom opp i 63 og var til 66. Så bodde vi i syd fra 66 til 68. Og kom tilbake da i 68. Og så sluttet jeg igjen i 71. Ja. Og da når vi kom tilbake, så fikk jeg faktisk spørsmålet fra Kautokeino og fra skoledirektøren. Velkommen tilbake. Og det synes jeg var litt stas. Jeg var jo ikke helt ubrukelig når de ville ha meg igjen. Så det synes jeg var litt gøy. Og da skulle jeg få en større leilighet. For da hadde jeg 2 unger. Og da hadde vi den leiligheten på godt 30 kvadratmeter på internaten. Men da gikk jo over et halvt år før den var ferdig. Da flyttet vi inn i leiligheten som Einar Clemmensen hadde. Ellen Clemmensen, de hadde leilighet. Da fikk vi den, og det var jo veldig greit. Så... Og da jeg kom tilbake, da var jeg blitt ungdomsskole. Og ungdomsskoleinternat. Og da var vi 2 husmødre. Det var jeg som hadde ungdomsskoleinternat. Men jeg hadde likevel barneskoleinternat og kjøkken og sånn, med de tingene der. Men det var veldig greit når vi var 2, for da kunne du ta fri helg med oss sånn, og vi kunne skifte på det. Så... Men siste året jeg jobbet, i januar måned, så gikk det noe galt med kloakkrørene fra gamlehjemmet. Og det gikk inn i vannrørene. Så vi kunne ikke bruke vann. Det var ikke enkelt. Da var vi oppe mot Bidjovag, et lite stykke, og skylte klær i januar måned. Vaktmesteren kjørte. Han kjørte med svære 50 liters dunker med holka med vann ned. Men det var ikke så lenge, så måtte vi stenge i kort tid. For vi hadde ikke lov til å bruke vann til å skylle ned i toalettene i gang. For det var så mye rart i det vannet i alle fall. Ja. Men da, det var stritt, altså. Det var i grunnen da bestemt at dette klarer jeg ikke lenger. Men så ordnet det seg til hvert. Så. Like før vi skulle reise, det var den siste påska vi var her, så var vi med til Baftajokka, og det var Edel og meg. Og den turen glemmer jeg aldri, for den var bare helt fantastisk. Vi ble stående på et stort vann, på et heimveien. Hadde med oss nistemat og stod der. Og da husker jeg Edel sa det. Vil du reise fra dette? Da husker jeg tårene rant, for jeg synes det var så ille. Hva var det du fikk din første kofte? Det fikk jeg allerede første høsten, når jeg kom. For det sa ungene, du må ha kofte, du må det. Og når jeg fikk kofte og kom med den, da var de jo så stolte. De skulle ha med meg både i kirka, og det gjorde vi. Og da følte jeg meg, her hører jeg til på en måte. Det merker jeg veldig, og de var veldig stas, altså. For ungene, og jeg synes selv det var gøy. Ja. Men du var i bryllup første året? Ja. Det var jeg. Og det var bryllupet til? Marit og Georg. Christensen. Og da husker jeg at, da trodde jeg det var sånn vanlig sambryllup. Marit hadde hvit kjole, så det hadde jeg ikke. Men det var veldig artig. Og jeg var en gang i et bryllup der på Breibuknes. Jeg lurer på mora kom og inviterte meg. Hun skulle ha 2 sønner som giftet seg den påska. Og det lurer jeg på om ikke var påska i 64. Og hun tror jeg heter Karen Krovatus. Kan det stemme? Det er mulig. Ja. Men det var bryllup over 2 dager. 2 sønner hennes. Og det var veldig artig, synes jeg. Det var jo sånn skikkelig. Og der var vi flere. Blant annet så var jeg sammen med noen lærere, Lise Bammerud, jeg vet ikke om du var borte. Ja da. Ja. Og noen der. Og så hadde vi jo Pidus.
Og så var det sviskesuppe etterpå. Og de hadde jo samme djuptallerken. Men jeg fikk 2, for jeg var husmor, men ikke læreren. Så jeg fikk ren tallerken til suppa. Da kom hun karen med den til meg. Ja. Hvordan var samebryllup i forhold til bryllup som du var vant til? Helt annerledes. Helt annerledes. Jeg kan huske de satt, og så fikk de mot gaver, så la de det på gulvet foran seg. Og så kom folk og gikk hele tida. Og vet, hos oss er det jo så stift som bare det. Med bordplassering og alt, vet du, og på en helt annen måte. Men jeg synes det var en opplevelse. Ja. Hva sa befolkningen, de fastboende her, om når dere gikk med kofte? Jeg vet aldri. Jeg tror det var så normalt at sånn skulle det være, for vi hørte til dere. Sånn føl. Og jeg kan huske de sa, du passer så fint den kofta i deg. Du er så fin i den. Så jeg tror ikke det var noen som reagerte. Det forlangtes mer av oss som jobbet der. Føler jeg, og det gjorde de andre også, vil jeg si. Disse lærerne og sånn. De gikk jo med kofte på skolen og. Det var. Barna hadde vel kofte på hele tiden? Klær? Ja, de miste, ja. Og så dette med sendergrass. Det var jo, synes jeg var ille så kaldt, og så hadde de bare dette grasset. Og da var det en der på Nergård. De jobbet i 8-tiden om kvelden, en halvtime ekstra, for å sende skallen. For det klarte ikke jeg ordentlig. Det skal jo gjøres på en spesiell måte. Så det var om kvelden på det senderrommet og skalla. De kom jo med sendergrass i sekkhavnen. Så prøvde du selv? Ja, jeg prøvde. Og det gikk bra? Jeg tror ikke de var så fornøyd med det. Men jeg var jo på reintur en gang, og inn til Øksid og enda lenger inn. Og da kan jeg huske jeg hadde sendt skallene mine. Så det var en av ungene som skulle lære meg til det den gangen. Men jeg måtte ha et par sokker, for jeg synes ikke jeg kunne ha det sånn. Du har jobbet da på begge de internatene? Ja, både. På den gamle internatet og den når det nye kom? Ja. Men det var ikke mer som egentlig var ansvarlig for det nye. Men jeg hadde jo med maten og alt til de, vet du. Og klesvask. Og så hadde jeg jo da annenhver helg som jeg var der på grunn av at vi skiftet med henne. Ingrid Øvergård het hun. Ja. Skolemat. Du sa at hvordan var det med matservering? Var det lunsj? Ja, først var det. De fikk jo påsmørt mat. Og det som jeg reagerte på med maten, vi var mer kresne sydpå, jeg vet ikke, men vi skulle jo alltid ha pålegg på brødskiven. Så vi la på tallerken to sånn store halvskiver. Med det kunne være makrell i tomat eller leverpostei eller ost på en skive og noe sånt. Og når de skulle ha påfyll, så ville de ville gjerne bare ha smør på. Og det var nytt for meg. For jeg synes alltid ungene skulle ha så mye på hjemme. Og de andre plassene hadde vært før. Så de var fornøyd med bare smør på brødet? Bare med smør på, ja. Men de fikk tilbud. Og så fikk de jo tran. Og der sto de stakkaren. Vi hadde en haug med skeier. Og så var det å ta i skei, og så var det med tran, og så legge den vekk, og så nest. Så sånn gikk det. Men alle ungene hadde tran om morgenen. Og til lunsj, da hadde vi jo alle fra bygda også. Og det var i grunnen mat på samme måten. Vi hadde lagt på pålegg og sånn, og så. Så det var nok kantina full? Ja, helt full. Jeg har et bilde av det med meg forresten ifra der når de sitter i spissen. Ja, det var helt fullt igjen da. For det hele bygda i tillegg. Og ca. 80 på internatet. Og i dag er det vanskelig å få innført skolemat? Ja. Er det noen butikker og sånt her? Den gangen? Ja. Ja, du hadde jo Morten sin butikk. Og så hadde du samvirkelaget i Brakk.
som ligger omtrent der barnehaven, jeg tror jeg. Den gamle barnehaven. Omtrent der lå den. Og men vi bestilte jo varer av Gro. Men kaffe det kjøpte vi på samvirkelaget. Da gikk vi med i svær spann og fikk malt den kaffen der borte. Og så hadde du Øyen, som da hadde begynt med butikk, ja. Men jeg syntes jo det var forferdelig dyrt her oppe. Jeg husker tomater spesielt. Jeg skulle kjøpe tomater, og det var gruelig dyrt, men det var jo sånn i den tida. Med ting. Så jeg vet ikke om jeg kan noe så spesielt ellers, men på samvirkelaget husker jeg som stod der, hun var, jeg tror hun var vestlending, en som heter Paula, som var der. Og hun hadde noen sånne rare uttrykk som ikke jeg forstod, men det var fra hennes dialekt. Så jeg hadde mange ganger problemer med henne når jeg skulle handle. Det ble mest så rett bort forbi Årset, tror jeg, mot barnehaven, i mellom der slå den. Så. Vil du kjøre med regn? Ja, det fikk jeg dessverre gjort alt for lite. Jeg hadde jo aldri fri, så jeg tenkte på alt det jeg kunne gjort. Jeg fikk tilbud en gang om å flytte sammen og så være med på flytting, men jeg fikk ikke fri. Men jeg hadde i helg, som sagt, en gang. Hvis det ikke er tatt feil, så bodde han her borte en som heter Ole, eller Ola. I der er det ikke opp til kirka. Ja. Jeg tror han heter Ole. Han hadde med meg og noen av disse lærerne. Og da var vi fra en lørdag morgen til søndagskveld innover. Og det er også sånn et fantastisk minne på den turen. Så. Nei da, det har nok rent mye vann i elva siden da. Ja, herlig fritt. Det er jo 60 år siden jeg kom, vet du, så. Ja, men det var nok mye aktivitet, byggeaktiviteter da også. Ja, da var det. Og så var det det var så jeg synes bare miljøet her var så fantastisk. Det var så rolig. Da hadde jeg kommet fra Oslo. Og der synes jeg alt var så stressende. Det var ikke jeg vant med fra før heller. Det å komme i kontakt med folk, hvordan var det? Jeg følte jeg fikk så mye kontakt med folk. Jeg føler jeg selv, men jeg hadde besøk av foreldre og sånn, og de kom innom og pratet. Og jeg tenkte nok på det i senere tid. Hva de tenkte når de overleverte små unger til hun der jentungen. Sydfra, som er. Ja. Det har sikkert ikke vært lett for noen. Nei, det tror jeg måtte være. Ikke så lenge etter jeg kom til Kautokeino. Så hadde vaktmesteren, det var før skolen begynte, så hadde vaktmesteren vært og hentet posten, og så la han den på hylla på kjøkkenet, og så tog en avis. Om det var ikke Alta-posten var det, for den var ikke, om det var Finnmarken, eller det var vel en annen avis bortifra Hammerfest, var det det? Vet du det? Ja, i Finnmark Dagblad. Ja, Finnmark. En av de. Så tog jeg den og så gikk inn og satt meg på kontoret og skulle lese. Og der stender om den vanvittige tilsetningen av husmor i Kautokeino. Ah, ja. Og da, det var ille. Og da var det jo det, der stod det at hun hadde aldri sett en same, hadde vel kanskje knapt sett en same og kunne ikke et samisk ord. Det var tøft, altså. Han hadde ikke kommet. Da satt jeg meg ned, gikk jeg ned i leiligheten, og da sa det var greit. Hvordan skal jeg komme herifra? Men så ble jeg irritert, så tenkte jeg skal vise dem. Så jeg fikk et godt puff da. Hva sa de andre om det oppslaget? Jeg pratet ikke om det. Jeg pratet ikke om det. Men når jeg skulle slutte etter 3 år, som vedkommende hadde uttalt seg om det, han sa, og så vil du reise. Det er jo godt greit. Så sier jeg takk kan være vekk, sa jeg til han. Ja. For det blir sånn, dette må jeg klare. Men det var jo sant.
helt sant det han hadde sagt. Snakket i sted om hvordan det var at du kunne få deg jobb. Du var litt forundret over det selv. Ja, fordi det var faktisk 6 søkere i alle fall til jobben. Og så ble jeg, men du vet, jeg ble innstilt av departementet. For her kom jeg visst på siste plass, tror jeg. Og det fikk jeg også greie på etterpå jeg kom opp. Så du var innstilt på sist her? Ja, det mener jeg var blant de siste. Og det var andre som hadde kommet, var innstilt før meg. Men så skulle det være departementet som tog den endelige avgjørelsen. Og da ble jeg tilsatt. Så det var jo en dårlig mot befolkningen her. At ikke de tog hensyn til det skolestyret alt hadde innstilt her. Var det lokale søkere? Vet du? Jeg vet ei som jobber på internatet, men hun var ikke akkurat herifra. Men hun var her fra Finnmark, altså, som jobber der. Men det var visst noen her fra Kautokeino, men jeg vet ikke hvem det var. Jeg husker navnet, men det er så fjernt tatt. Ja. Og jeg tenkte på når vi hadde denne samedebatten, hvor urett det var mot befolkningen her. At ikke det ble tatt hensyn til det.